Ja, då är vi klara igen. Det är torsdag. Kanske vi ska ha lite applaus. Ja, ja, så ett hopp över en vecka. Förra torsdag så är vi tillbaka. Det var hyggligt. Jag hade hyggligt förra torsdag också, så det var inte något att säga på det. Så, men det är sån crash som av och till sker. Så det får vi leva med, både jag och Docke. Så det, så idag är vi tillbaka. Det är förjulstid. Så vi begynte jo å nærme oss litt sånn blå mugosta og sånn, men det kommer sannsynligvis neste torsdag, vil jeg tro at vi starter. Kanskje vi har et par runder med det. Men i dag skal vi ha kvite oster, for de som trenger det til jul, og det trenger vel de fleste av oss. Skrev for øvrig et innlegg på bloggen her i din vika, eller når det var, om kvite julosta, kvite norske julosta til og med, så hvis du ikke har fått med det, så kan du lese litt der. Så, men i dag skal vi ha faste kvite geitoster, rett og slett. En gammel traver, godt kjent, og så en som jeg vel tror er ganske ny, og med mindre du er lokal, så har du kanskje ikke smakt den. Den kommer fra et nytt ysteri som heter Solia Ysteriet. Det ligger i Storeldal kommune, Solia. Det er jo til og med postadresse. Og er bygd, antar jeg da. Der er det tre gårder som har gått sammen. Så det er jo et SA, er ikke det et sånt samvirkeforetak da? Og leverer melka til dette ysteriet da. Så lager de kvitost, fast kvitost, de lager brunost, de lager vel kremost, ricotta kanskje, også lurer jeg på. Så litt sånn forskjellig å tilby, men i dag er det fokus på den kvite geitosten, og så har jeg bitteliten grann, bare vi kan se litt her, jeg har et lite stykke av man bare finner ut av brunost. Den er veldig brun, for å si det sånn. Og intens i smaken. Så det er liksom sånn. Så hvordan kom vi over det? Jeg har lest om Solia Ysteria, så fikk jeg et inntrykk av at de pasteuriserte, og da dabba jo sånn sett interesse om jeg av. Altså, ysteri gjør så de vil, og jeg på en måte har stor respekt for hvordan man vil behandle melka, samtidig som er mye interesse ost av råmelk. Så det er liksom bare sånn det er, så lever vi vel nok i fred med hverandre vi da. I hvert fall så er jeg i fred med alle de som pasteuriserer. Så derfor så liksom hadde jeg registrert at det var et nytt ysteri, men gjorde noe mer med det, og så oppdaget jeg de plutselig på Lasarett Vinbar på Torshov her i Oslo, hvor vi har smakinger sånn innimellom. Ikke akkurat nå, for nå er Oslo nedstengt fra det perspektivet. Og da var det en gjest der som kom med en ost, det var en liten bit, lite stykke, sånn passe stykke av en ost, og lurte på om jeg hadde lyst til å smake, og det gjorde jeg, og så hadde hun også med den lille brunost biten da, eller konfektbrunost vil jo jeg si at det er. Og til å smake på. Og så smakte jeg på osten og ga ned litt sånn tilbakemeldinger. Har jeg bestilt et stykke, og det kom her nå da før helga, eller når det var deisende i postkassen. Og det er vel kanskje da et litt sånn ankepunkt jeg har i forhold til, og det gjelder dette gasshysteriet, og det gjelder mange andre gasshysteri, det med logistikk, det å sende vare, det må dere på en måte ha litt fokus på, for jeg blir litt sånn oppgitt når liksom sånn jeg får det i posten, og det er kostet det kvite ut av øyet i porto. Det der hadde tatt meg 2 minutter, og i alle fall få prisen ned til det halve, med helt kurant tilgjengelig
og pålitelig transport. Så det ikke noe å si på det. Og sånn, jeg har bodd i USA og har handlet ost og jeg har handlet vin fra hele halve det nordamerikanske kontinentet. Og når du bestiller, så skal du ha det på fredag til klokken 12, så kommer det til fredag klokken 12. Ferdig snakket. Det er ikke noe sånn at det kanskje kommer på fredag, kanskje kommer på lørdag eller mandag. Sånn som jeg akkurat har opplevd med en annen jeg handlet fra her nå. Skulle komme mandag mellom 5:30 og 6:00. Det kom klokken 6 i dag. De ga rett nok beskjed om at det ikke kom på mandag. Og når kommer det? Nei, det vet vi ikke. Det er for dårlig, så der har vi en jobb å gjøre mange i forhold til logistikk og pålitelighet og levering i Norge. Så denne osten ble uforholdsmessig dyrt, nesten opp i 800 kroner kilo. Det synes jeg er mye. Så selv osten er jo da dyrere enn den andre vi har. Skal vi se her. Den som er underdal, kvite underdal mellom lagret. Så den er da lagret sånn 4-6 måneder eller noe sånt, tenker jeg. Der omkring. Men det skal ikke legge bort til, det må jo folk få lov til å sette den prisen de vil, så lenge de får solgt det. Men summen av det her ble ganske mye, det må jeg innrømme. Så her er det noe sånn prosjekt å sette i gang da, for å så er det sånn. Og det er altså nettsalg, og det er jo litt aktuelt, spesielt i disse tider her. Det hadde jo vært aktuelt med nettsalg, så vi må se litt på det. Jeg har kanskje noen tanker der. Kvit geitost fra Solia-ysteriet. Den forrige jeg hadde var ysta, hvis jeg ikke tar helt feil, i august en gang. Den her er ysta 5. juni, så det er en eldre ost. Den er da sånn cirka et halvt år blitt kjennet. Juli, august, september, oktober, november, desember. Ja. Vi sier det. Så den er litt eldre enn den jeg hadde forrige gang. Og det merket jeg på smaken. En sånn fin skorpe. Litt sånn feil i skorpa, som også gir seg utslag i i noen sånn her sånn mugginnslag, liksom sånn som, og det er jo for så vidt ikke uvanlig, du finner på masse cheddarosta, at det slår litt blåmuggen, nå er det vel ikke blåmugg det her, men jeg ser at det er litt sånn hull, skader i skorpa, så sannsynligvis gjør at det er flere sånne. Sånn, det her er vel kanskje den samme, ja, det var som sagt, så det, men det er noe sånn. Så det som er da å si om det her, er at jeg smakte den forrige, og så smakte jeg den her, og selv om det er litt sånn alder imellom de, så ikke så mye, par måneder, og det skal ikke ut til å se mye på en såpass fast ost, så var smaken veldig forskjellig. Sånn er det. Skal vi gjøre sånn. For å begynne med den her, den er jo veldig fast og fin. Litt sånn hull her og der, det er jo greit. Det har de fleste osta, unntatt kanskje alpeosta og sånne ting. Ups, den er ganske fast, men det går an å skjere med høvel. Sånn. Jeg skiller jo mellom at en ost er fast og at en ost er hard. Altså, du har mjukt, og så har du halvfast, eller så har du kanskje halvmjuk en eller annen plass, men halvfast, og så har du fast, og så har du hard. Og når du har, så da er vi over på Parmigiano Reggiano, Sprints, Pecorino, Manchego, ja, de Grana Padano, og de ostene. Så det første jeg smakte på, jeg har smakt den litt i løpet av dagen.
Det første jeg smakte på var litt skuffet av. Det må jeg innrømme. For det første så var det mugg på den, så jeg måtte skjere bort en god del. Kunne med fordel av vår vakuumert når den skal sendes sånn. Så det måtte jeg skjere bort, og da fikk jeg en smak av... Altså, det er jo ikke noe gærent, det er jo en helt vanlig smak når vi smaker ost og bruker sånn Academy of Cheese-skjema, altså rancid butter, altså harskt smør, og det var det som på en måte slo meg sånn i utgangspunktet. Og det var jo litt pussig fordi at jeg satt og leste litt i en artikkel i Vinbladet som kom i dag, altså Vinmonopolets blad i forhold til brennvin, og definisjon av smaker, der er det noe som heter rancio, og hva assosierte han det med, og dermed så det første jeg tenkte på, det var jo i alle fall harskhet, og da sier han modna ost og harskt smør, altså i samme, så de er ikke så himla langt unna hverandre, de der da. Så det trenger ikke å være noe gærent i det. Så har han rundet seg litt av. Men det som er å si det, at fra den forrige jeg smakte, som var mye yngre, og til den her, så er det gått fra en vesentlig sånn, søtere melketone mot mer sånn, jord og smør, litt sånn røffere i smaken. Ja. Og så, en ting. Som er stor forskjell fra den forrige. Mykje saltere. Faktisk litt for salt, synes jeg. Så det, i den grad dere som i staden følger med nå eller etterpå, det må dere passe på. Den er litt for salt etter min smak, for saltet slår igjennom ganske kraftig. Og nå har jeg tatt fra ganske langt inn i osten. Jeg trodde kanskje det første jeg smakte på var nok litt mer ut mot skorpekanten, og at han var saltere der, at han ikke var sånn jevnt salt gjennom hele osten. Men nå er jeg midt inni, og han er fremdeles ganske salt. Men... Folkens, det her er et nytt ysteri. Ting skal gå seg til. Den som tror at det er bare å hive melk og syrningskultur og løpe opp i syrningskaret, og så gjør det seg selv, den tar feil. Det her er jobbing, og det her er veldig lovende. Så det er ingen grunn til å fortvile, selv om jeg kanskje var litt sånn streng akkurat nå, men det her er jo, det smaker jo godt, men det er litt for salt. Og nå har jeg fått bort denne her lille harske smøret som jeg kjente sånn umiddelbart. Men den sødme som jeg hadde med meg fra forrige gang, den er ikke der. Nå er vi som sagt litt mer over på de sånne jordlige toner. Så. Men bevares. Kom til å bruke osten i jula i. Du har jo en god del ost. Så det kan godt hende at en del blir gratinert, men det spiller ikke noen rolle. Det er jo fantastisk. Sånn, i hvert fall her i familien. Når vi bruker den osten vi bruker, så bruker vi jo den. Liksom, så det er sånn er det. Så skal vi hoppe over til Undredal. Og smaker litt på den, så er vi fremdeles også inne i midten på den her. De dufter ganske likt. Det gjør det. To opplagt umiddelbare forskjeller. Kvit geitost fra solgeitosteriet, mye tørrere enn Undredalen. Altså, vi snakket om munnfølelse på osten, og en av
eller to av de følelsene, kan du si da? Det, altså, det ene jo på en måte hvordan følelsesosten var, var konsistensmessig og alle mulige sånne ting. Det kremet, er den smuldret, er den sånn kornet, er den, ja, hva er den? Men den andre er, er liksom sånn, er den wetting eller drying? Altså, får du altså, trigger osten spyttkjertlene, eller gjør den det ikke? Og solia kvitosten, den gjør ikke det, den er drying, og, og underdalsosten, den er wetting. Altså, den trigger spyttproduksjon. Ja, det synes jeg er på en måte mer positivt enn en drying, altså at det tørrer. Nå er ikke det sånn at underdalsosten får tenna til å svømme her inne av spytt, men så, så det er ikke det at det liksom sånn det himmelvid forskjell, det er sånn altså, men den ene er litt mer på wetting side, og det andre litt mer på drying side. Beklager, jeg har ikke noen sånn norske terminologier for det. Så det er noe det. Sånn. Men ja, men det er jo to gode oster, så hvis dere har geitost på frokostbordet, til hvit geitost på frokostbordet, ikke bare brun, til julekaken, det er stort sett spiser brunosten. I hvert fall i disse tider. Så så er det to flotte alternativ. Underdalsosten er jo mye enklere å få tak i. Fordi at den kan du kjøpe, ja, jeg må ta utgangspunkt i Oslo da, hvor jeg bor, på ostespesialer. Altså enten noen gutter eller fra marsjeri, eller ost og sånn, eller Frogner spesial, eller sikkert marsmanns også. Det vet jeg ikke, for der har jeg ikke så god kontroll. Jeg er ikke så ofte på den kanten av byen. Og så får du en meny, Jakobs. Så, og hvor det er i Mega rundt omkring, det mener du, det vet jeg ikke. Mega er ikke spesielt flink på ost i Oslo, dessverre. Sånn, så, mens da, med mindre du bor sånn opp i de traktene, altså Østerdalen og bak Gummersalen og oppi der, altså rundene, eller rundene vegen når de kjører forbi, så kan det være litt sånn vanskelig å få tak i. De har den på Otta, det vet jeg, for det laser meg frem til. Så kjører du Gubbrandsdalen, så kan du stoppe der. Husker ikke hvor. Men det, de har jo en nettside, så det går an å lese frem til det. Så det er liksom sånn bra. Så, sånn til slutt skal vi smake litt på det her. Brune. Den er jo usett vanlig innkokt, og det leste jeg på nettsiden at du koker 10-14 timer. Jeg var lagd brunost, blant annet kvit geitost og brun geitost på Skjerdal i Aurland i sommer. Og der ble den kokt i 6-7 timer, og så vet jeg at Underdal koket brunosten, brimosten sin, altså brunosten sin, i 10 timer i alle fall. Den her er kokt 10-14. Som gjør den ekstremt søt, smelter på tunga, litt sånn kornete konsistens, litt sånn sandpapiraktig, altså forsvinner det da etter så det smelter. Men utrolig konsentrert smak. Det her er konfekt, det her har jeg aldri drømt om å ha på brødskiva, for det blir for intenst. Men som en konfekt, så er det liksom sånn vanvittig mye smak og sødme. Helt utrolig. Nå er det lenge siden. Nei, jeg vet ikke om jeg har smakt huldrosten til Avdemi. Det er ikke den som går til Noma i København da. Den er også veldig søt, men jeg lurer på om den her er enda søtere. Så, ja. Veldig intens. Det er det. Det er liksom sånn. Det er som å ta en konfektbit. Det,
Blir tørste av all denne osten. Så, hva skal vi si? Synes det kjempeflott at det kom til et nytt ysteri. Ønsker dere masse lykke til. Det her kommer til å bli kjempebra. Håper dere med i norsk gardsost og bruker de mulighetene som for å få hjelp og sånn, og at dere melder på ostene dere til NM når det kommer sola. Forhåpentligvis så blir det jo NM neste år, det vet jeg ikke, men det var jo ikke i år og skulle heller ikke være i år, så vidt jeg vet. Eller så skulle det ha vært i år og ikke vært i fjor, eller ja, jeg husker ikke hvordan det der var. Det er ikke så farlig, sånn. Men forhåpentligvis så er det NM til neste år. Det trenger norske ysteri at de har, for å si det sånn. Ja. Så sånn er det. Ja, tilbake neste torsdag, da har jeg grunn julebord her i huset. Det vil si at det er min kones jobb som arrangerer et digitalt julebord. Så da er familien invitert, men det skal jeg hoppe ut av i den tida det trenger å se på... Og snakke med dere, og da skal vi prate om blåmuggosta, tenker jeg. Jeg skal advisere hva vi skal snakke om. Jeg tenker at vi skal ha en smaking med stilten, og litt sånn varianter av stilten, og så kan vi ha en smaking med norske blåmuggosta, som absolutt er et alternativ til jul. Skal ikke glemme det. Jeg synes jo det at... Vi absolutt skal tenke på de norske. Britene er veldig flinke til å tenke på de britiske gardsysteriene og kjøre kampanje på kampanje på kampanje på kampanje for å få britene til å buy British. Så vi kan godt gjøre det vi også. Så vi har gode produkter, så det er ingen grunn til å ikke skal... I hvert fall tenke på det. Så det synes jeg at vi alle skal liksom sånn bidra det vi kan. Alle mann drar. Han sa det. Han som kastet en sjøstjerne ut og fikk beskjed om, for det lå en million sjøstjerner på stranda, så kastet han, så kom det en setter, det hjelper ikke, så er ikke hvor mange. Så sa han, for den hjelper det. Så en ost kjøpte, en ost solgte, det hjelper en eller annen. Enten du kjøper den direkte, eller i butikken, eller hva du måtte være, det spiller ikke noen rolle. Det snakker om å få opp konsumet og bidra til at norske ystere da kommer seg gjennom en kritisk tid som vi er i. Husk at markedet for, mye stor del av markedet for ysteria er restaurantene, og det er jo ikke sant at alle restauranter i hele Norge er stengt, men Oslo står for en stor del, og her er det stort sett stengt alt sammen. Så sånn er det! Men det hørtes noe veldig sånn depressivt ut. Smittetallet er på vei ned, la vi glede oss til. Bidra du også så godt du kan. Hold avstand, bruk munnbind, vask hendene, og ikke dra ut med mindre du må. Så kan du handle masse på nettet, selv fra lokale, vil jeg tro. Så sånn, det bør gå fint, i hvert fall ringe og bestille, så kommer det sikkert å levere. Det hadde jeg gjort hvis det var lokal leverandør et eller annet. Så det, men det var nå det. Tilbake neste torsdag med blåmuggost. Stilten, tenker jeg, vi bare bestemmer oss for at vi sier i litt sånn varierende grad, så skal dere få vite hva dere får, eller hva jeg skal ha, i hvert fall da. Altså kan dere nå se om dere får tak i det samme, hvis dere har lyst til å smake sammen med meg. Da blir det også et glass portvin, i hvert fall blir det her i huset. Så det må vi jo ha med da. Det trenger ikke du, hvis ikke du vil, men jeg kommer til å ha det. Så det. Men sånn, takk for i dag. Ha det så godt.